Altså, du er nødt til å ta medisinen din. Det er hjertemedisin. Nå gaper du opp! Nå åpner du munnen din! Ta opp! Det ser ut som Leif holder Karen fast. Det var veldig bra at du meldte fra om overgrepet mot Karen. God kveld, herr Solstad. Hei, Karen. Nei, jeg legger kona min selv, så du behøver ikke å gjøre det. Så fint! Og jeg som trodde Karen gråt fordi hun savnet mannen sin. Er noe i veien, Karen? Det virker jo som at noe er galt. Tror du kanskje Karen blir utsatt for overgrep? Hei, jeg heter Natalie Jensen. Hei. Trenger du hjelp med morgenstellet? Jeg vil vaske meg selv! Ja. Jeg vil vaske meg selv, har jeg sagt! Jo, hun er i hvert fall veldig skitten nå. Jeg burde få litt mer kunnskap da, om hvordan man bør håndtere sånne situasjoner. Nå har han noen problemer. Hei, jenta mi! Og koselig å se deg, ja! De siste årene har vært vanskelig. Gode, snille bestefar. Ja. Jeg trenger litt penger. Har du tusenlappen med meg? Flytt da, for faen! Kos deg med teen din, du. Du er fin som du er. Takk skal du ha.